Hei, jeg heter Gunvor Borvik. Jeg er geoteknisk forsker på NGI. Og i dag så skal vi se på et forsøk som vi har gjort for Oslo kommune, vann- og avløpsetaten. De ønsker å se på hvordan man fyller tunnelboremasse i sjø. Tunnelboremasse er noe man får når man borer med tunnelboremaskin og lager tunneler i stedet for å sprenge berg. Fordelen med tunnelboremaskin er at de gir lite rystelser for dem som bor over, og tunnelboremaskinen sender massen ut på et samlebånd, og det gjør at det også blir mye mindre transport med lastebiler i boligområdene som ligger over og rundt tunnelene. Vi har sett på hvordan denne massen vil oppføre seg når man senker den i vann. Da har vi sett både på hvor fluffy den blir, og hvilke setninger den da kan få på sikt. Og så har vi sett på hvor grumsete vannet blir, eller hvor lang tid det tar før vannet blir klart etter at man har lagt et lass med sånn stein i vann. Forsøket kjøres ved at sylinderen fylles med en kjent mengde vann opp til et merke. Dette vannet har et kjent saltinnhold. Etter at det er gjort, så måles det opp tunnelboremasser i bøtter som veies og tilsettes til sylinderen, så vi da vet hvor mange kilo med tunnelboremasser som da er tilført. Dette fører til at det blir en endring i vannstanden, som vi da måler differansen på. Og dette gjøres for å få densitet. Etter at dette er gjort, så går det en kontinuerlig GoPro timelapse med bilder, som tar bilder mot en tommestokk, så vi ser hvor høyt det sedimenteres i bunnen av sylinderen, og hvordan disse sedimentene setter seg over tid. Samtidig som dette gjøres, så tas det kontinuerlige turbiditetsmålinger hvert 50. minutt med en måler som står oppi gjennom hele forsøket. Mattis og jeg tar også manuelle målinger med noen noterte tidspunkt. Dette gjøres i utgangspunkt i 24 timer, men noen av forsøkene har også gått over helgen. Når forsøket er ferdig, så dreneres sylinderen, den demonteres, massene spales ut, det rengjøres, og man er klar for en ny runde. Resultatet av undersøkelsene er at vi ser lite forskjell på oppførselen til sprengt stein og stein fra tunnelboremaskin, selv om tunnelboremassen har mye mer fint stoff i seg. Og det tar like lang tid før vannet blir klart, både når man tipper sprengstein og når man tipper tunnelboremasse i sjøen.